De tappene her, de kan vris der. På de korteste så kan du forlenge dem med i hvert fall 5 mm. Det er noe for å prøve å tilpasse og fjerne ujevne vinduer og så videre da. For å prøve å fikse det. Så det er den beste måten å prøve å jevne ut på først.